Det er nå slik at jeg liker å skremme folk! Men hvor søster min er, hvor Magda, hun har vært vann med skremmingen. Det er ikke lett skremt, nei. Det er faktisk ikke borte skremt siden 77. Men kom nå her, så skal de få se. Se nå her. Ta på litt i fisvarten. Forsiktig nå. Sånn. Så har jeg festet denne tråden her. Som fjerner på her. Så borte hjemme transformatoren her. Jeg kobler han på plusspolen her, på henne av feitingen her. Ser du kobling til minuspolen her? Vi prøver å starte opp. Rekke vrang, ja, skal jeg kaffe, ja.